Det mye som skal gjøres før du kan sette I gang. Ja da, det litt jobb, men det koselig jobb da. Ja, du synes det? Ja. Vi skal snakke litt om bremser. Det må vi vite før vi legger ut på tur, hvordan vi håndterer dem. Og en slede utstyrt med tre typer. Dette her må da være drømmejobben. Dette drømmejobben. Jeg jobber inne hele sommeren, men det mottatt jeg får være ute hele vinteren. Og med sånne omgivelser og områder å drive I, så det lett hver dag. Terje satser på å leve av sin største interesse, hundekjøring. I omlag 15 år har Folldølen sammen med hundene sine gitt turister gode naturopplevelser. De siste årene har Anne-Stine blitt med på laget. Det fineste det faktisk å guide gjester og se den gleden og den entusiasmen og den livsgleden ved å kjøre hund. Altså, noen jo kjemperedde når de starter, men de overvinner frykten og den gleden over å være sammen med dyr og I natur og komme seg ut. Hvilke forventninger har gjestene eller turistene? Jeg tror mange ikke vet hva de går til. Altså, de har sett Finnmarksløpet på TV, og det ser kult ut og litt Lars Monsen ut. Og det det også. Men fornøyde turister og økt interesse for å oppleve imponerende natur fra en hundeslede til tross. Neste vinter skal hundene trekke I helt andre deler av landet. Så vi driver nå våre siste kommersielle turer her I området. For alt ikke bare idyll I fjellheimen. Fremtiden usikker for å drive med turistkjøring I Folldal. Kommunen har nemlig sagt ja til snøskuterkjøring I fjellet. Men den største usikkerheten til fremtidig drift likevel villreinen. Nå kommer det jo verneplanforslag år om annet, og vi synes at det kommer veldig ofte. Og så skal vi komme med høringsinnspill, og så kikker du på høringsutkast og ser at det skjer jo egentlig ingenting, selv om det kommer med innspill. Så det litt sånn tungrodd system, og det føles litt tungt å skulle jobbe mot det systemet, for det vi gir gjestene våre jo naturgleder. Eller planlagt for fremtiden at det kanskje ikke blir lov å kjøre hunder på enkelte områder. Så det vi triste for. Men ser dere fremtiden som litt usikker da, i forhold til det å kunne drive på med dette her fremover? Det gjør I hvert fall at jeg tenker ikke at jeg kan ikke investere noe mer I. Og kanskje heller ikke fortsette I området her da, uten å vite at jeg får lov. Det dumt å bruke penger på noe som jeg kanskje I fremtiden ikke får lov til å drive med. Usikkerheten de føler for fremtiden gjør at Terje og Anne-Stine I oktober tar med seg 100 hunder og trekker nordover. Tilbudet som vi fikk I vinter det var å komme til Tromsø og drive kommersiell kjøring for et firma der. Jeg fikk 1-2 uker på å bestemme meg, og jeg gjorde vel egentlig, jeg sa ja. Hadde du sagt ja hvis det hadde sett bedre ut med å drive her I fremtiden? Nei. Da hadde du blitt her? Da hadde jeg blitt her. Men kjøringen I Tromsø, blir det mye annerledes enn det som foregår her, eller? Ja, det blir litt masse turismekjøring, for å kalle det det. Det blir runder eller halvdagsturer, som opplagt, og at folk skal kjøre selv. Det litt greia med det. Men da et større antall gjester da, enn det vi noen gang har sjanse til å få her, uansett. Det blir kjempespennende. Nå både jeg og Terje har holdt på med hver vår ting I 20 år I området her. Og vi har 20 år til av yrkeskarrieren vår. Så jeg tror det egentlig kanskje kan være sunt. Altså både for å få motivasjon til de 20 neste årene, og til å få inspirasjon. Kanskje vi kan finne på noe nytt når vi kommer tilbake. Planen jo å komme hjem igjen.